Å være leder i barnevernet forutsetter mange kompetanser. I denne presentasjonen så har jeg tenkt å snakke om hvordan du forebygger konflikter og hvordan du løser krevende samarbeidsutfordringer i egen organisasjon. Det er noen kjernespørsmål som jeg tenkte vi skal reflektere over. Selvfølgelig, hva er en konflikt for noen ting? Og hvor kommer alle konfliktene ifra? Jeg har også et spørsmål om hvorfor kommer konfliktene akkurat til meg? Og hva er mitt eget bidrag inn i konfliktene? Og så til slutt, hvordan vi håndterer dem. Konflikt kan defineres på ulike måter og med ulik alvorlighetsgrad. Enkelte bruker jo konflikt nesten synonymt med uenighet. Når to parter er uenige, så defineres det som en konflikt. Andre tenker at i tillegg til at vi skal ha en uenighet, så må det også være ganske sterke emosjoner som vekkes. Og som gjør at det blir en utfordrende situasjon for oss som er i det, og ikke minst for oss som er ledere. Den strengeste definisjonen på konflikt, det er at en eller begge partene vil se blod. Med det så mener jeg at det ønskes å påføre den andre skade, og jeg velger å håndtere en situasjon som er til lite fordel for meg selv, men jeg gjør det lærende fordi at gleden eller behovet for å påføre andre skade er så stor. Det de situasjonene er ekstremt krevende, og da, i sånne situasjoner så kan det hende også at man må ha ekstern hjelp, enten fra arbeidstilsyn, eller til og med i verste fall så må politiet kobles inn. Den type konflikter vil jeg ikke bruke noe tid på å snakke om i dag. Jeg vil prøve å ta tak i de som er mer vanlige hverdagsutfordringer for deg som leder i barnevernet. Konflikter er, utifra det jeg har sagt nå, en sosial konstruksjon. Vi finner jo ikke konfliktene ute i naturen. De konflikter er det en eller flere som blir enige om å kalle eller beskrive en situasjon som. Det vi vet er at når en part i en organisasjon beskriver en situasjon som en konflikt, så er det krevende for ledelsen å håndtere det. Sånn sett så er det mange ganger bedre om vi kan ha en type ledelse som er så tett på organisasjonen sin, tett på medarbeiderne, at den kan finne andre ord for å beskrive situasjonen. Som samarbeidsproblem, samarbeidsutfordringer, uenigheter og så videre. Fordi at det er mye enklere å håndtere. Og det som er oppgaven for ledere er på et vis å prøve å forstå og på en meningsfull måte beskrive situasjonen, som også gjør at de har et repertoar for å håndtere det i neste omgang. Det der med å beskrive situasjoner, eller la andre beskrive situasjoner på en måte som gjør at jeg ikke har et repertoar, det er komplisere prosessene. Og det gjør ofte at vi er nødt til å hente inn andre aktører, og dess flere aktører som bringes inn for å håndtere et samarbeidsproblem, jo mer større sjanse er det for at det faktisk kan bli verre. Så det der med å skjønne at konflikter er sosialt konstruert, og at jeg som leder skal være så tett på min organisasjon at jeg kan beskrive det på en meningsfull måte, og som nesten gjør at jeg kan håndtere det, det er avgjørende for en god ledelse. Vi skiller mellom organisatoriske konflikter og relasjonelle konflikter. Organisatoriske konflikter er ofte knyttet til roller, til verdier, til ulike interesser. Og fortjene en egen presentasjon. I denne sammenhengen så skal vi gå ganske fort over det. Og vi skal konsentrere oss mer om det vi kan kalle for relasjonelle konflikter eller relasjonelle utfordringer i samarbeid. Det spiller selvfølgelig en rolle hvilken rolle du har som leder i en situasjon med samarbeidsproblem. I en del sammenhenger så kan du jo som leder være direkte involvert, og det gir jo bestemte utfordringer. Det første vi bruker også å tenke på da, det er om dette her er en symmetrisk konflikt eller et personalproblem. Det er i vår organisasjon et hierarki. Det betyr at den som leder har en posisjon, har myndighet og har fullmakter til å gjøre ting på bestemte måter. Og hvis at den da i samarbeid med andre medarbeidere får et problem med det, så kan det jo være selvfølgelig at du utøver dårlig ledelse, men det kan jo hende at dette her er mer oppfatt som et personalspørsmål og som må håndteres som det.
Det vi ser en del ganger, det at eksterne aktører går inn og lager en symmetrisk relasjon mellom leder og medarbeider, som da i konflikt med hverandre. Det veldig uheldig for håndtering av saken, og det veldig uheldig for organisasjonen. For organisasjonen kjent med at har et velfungerende hierarki. Så det der med å sikre seg at den da ikke symmetriserer konflikter mellom leder og medarbeider, det da et viktig tema. Ellers så kan du jo være leder av en avdeling med konflikter, der du har medarbeidere som i konflikt, og der du blir en form for mekler mellom dere her. Eller du kan være mer eller mindre anonym støttespiller, altså du bare observerer at et eller annet skjer, men du gjør ingenting med det, og du alt for passiv i situasjonen. Du kan også være helt utforstående. I din egen organisasjon så kan det være konflikter som du ikke kjenner til, som du ikke vet noen ting om. Så det her med hvilken rolle du har, det også avgjørende for måten du kan håndtere det på. Hvis du direkte involvert som part i konflikten, så bør du ha støtte fra utenfra når du går inn og så gjør noen ting med det. Fordi at det vi opplever da, det at det fort blir en svekket selvkritikk, og at du kan fort få et forsvarsbehov, og at du også begynner å lete etter feil hos den andre eller de andre. Det sånn at objektiviteten og nøytraliteten og handlingsrommet ditt som leder kan fort da bli svekket, og du trenger samtalepartnere for du skal håndtere det på en god måte. Jeg skal bruke noen ord på dere med organisatorisk blikk på konflikter. Fordi at i utgangspunktet når vi analyserer samarbeidsproblem i egen organisasjon, så prøver vi å få tak i de organisatoriske utfordringene. Fordi at det vanligvis er det mye enklere å håndtere ting som organisatorisk enn personlig. De vanskeligste konfliktene å håndtere, det når folk blir ekstremt emosjonelt involvert og føler seg forurettet på et vis, krenka, hva som helst. Når ting blir så emosjonelt, så er det mer krevende. Så det å skjønne om, eller prøve å forstå om at dette kan ha mer organisatorisk forankring, det et godt utgangspunkt. Hvis vi da ser denne foretaksmodellen som vi har presentert i en egen film på portalen, så ser vi hvordan en organisasjon er. For å forstå organisatoriske konflikter, så er vi nødt til å forstå hva en organisasjon er. Og hvis vi da ser her, og ser på de ulike interessentene som inngår i koalisjon, så kaller vi jo de for ulike interessenter fordi at de har ulike interesser, altså ulike mål. Og det betyr jo at det potensielt konflikt eller uenighet med hva organisasjonen skal gjøre og hvordan organisasjonen skal fungere. Så en organisasjon har jo iboende konflikter eller samarbeidsutfordringer som må håndteres. Men det er noe helt annet sant, enn personlige konflikter. Vi ser også i forhold til adferdssystemet, så, og det vi kaller for da den verdiutviklingsprosessen som går mellom koalisjonssystemet og adferdssystemet, at vi kan jo ha ulike verdier. Og det å ha ulike verdier, det er jo legitimt i en organisasjon, men det må jo håndteres. Det vi kan tenke oss i barnevernet er jo at folk har ulikt barnesyn, for eksempel. Og det kan jo være krevende og trengs å jobbes spesielt med, sånn at den får en felles verdiplattform for hele organisasjonen, for eksempel. Så vi ser her i denne helhetsmodellen at det finnes iboende konflikter i forhold til flere av de her subsystemene og prosessene. Vi har også tidligere presentasjoner vært inn på Bollman og Deal og de fire perspektivene på organisasjoner. Det vil si at enkelte kan tenke på organisasjonen som en maskin, andre som en blomst eller familie, mens en tredje gruppe kan tenke på organisasjonen som en jungel med kamp og konflikter, mens den fjerde tenker jeg på det som et trosfellesskap. Det blikket vi har når vi går inn og analyserer en organisasjon, vil jo selvfølgelig også være med å potensielt skape samarbeidsproblem og uenighet om hvordan ting skal forstås. Vi kan kalle de her fire perspektivene også for fire måter å tenke hvilken kultur vi har. Og derfor blir det fra ledelsesperspektiv viktig at den har forståelse for det. Det betyr ikke at den skal lage en enhetlig forståelse av hvordan organisasjonen skal forstås, men han må ha en generøsitet, åpenhet og forståelse for at alle de her blikkene inn på det å være en god barnevernstjeneste er viktig. Og hvis vi tenker sånn, så reduserer vi konflikt- eller spenningspotensialet i organisasjonen. Så det var i denne sammenhengen de to korte blikkene på det organisatoriske perspektivet på samarbeidsproblem som det er viktig å ha i bakhodet.
Det har jo fremgått av ting som jeg har sagt så langt også, at konflikter og samarbeidsproblem oppstår gradvis. Det er en utvikling eller en fase i utviklingen av en konflikt eller et samarbeidsproblem, der at den emosjonelle intensiteten øker med tid. Fra et lederperspektiv så kan det være mange ganger en utfordring å kjenne til når skal jeg gripe inn. Altså fordi at hvis at jeg er for redd for uenighet, redd for høy temperatur, så kan jeg risikere at jeg som leder griper inn og begynner å gjøre ting i organisasjonen på et alt for tidlig tidspunkt. Den andre fallgruben er jo selvfølgelig at jeg er for tilbakelent og bare vente og sitte og vente, helt til at konflikten har blitt så alvorlig at jeg ikke lenger har et repertoar for å håndtere den. Dette her understreker jo betydningen av at jeg som leder er tett på medarbeiderne mine, tett på organisasjonen, sånn at jeg kjenner til når det vil være mer hensiktsmessig å gripe inn. I disse fasene så kan vi da si at vi i en lavspenningsfase så har vi frustrasjon som vanskeliggjør samarbeid, men vi er fortsatt opptatt av sakene. Vi klarer å konsentrere oss om den saklige uenigheten. På et neste nivå så begynner vi å få utviklet det vi kaller for gjensidige vrangforestillinger. Vi begynner å tillegge de andre oppfatninger som de ikke har, og vi begynner også å bli mye mer mistenksom i forhold til hva de foretar seg. I verste fall så begynner vi også å føre logg på hva de sier, og sånn at vi kan ta dem på det de har vært gjort, og det de har bidratt til av elendighet inn i egen organisasjon. Det alvorligste er jo når at vi ikke lenger klarer å kommunisere, når hele kommunikasjonen har falt sammen og brutt sammen. Hvis vi kommer så langt, så er dette her nesten ikke håndterbart av den enkelte leder som har vært en del av organisasjonen og ikke har håndtert det tidligere. Så vi ser her at dette med hvordan konfliktene utvikler seg over tid og blir bare gradvis verre. Så det der med å ha en optimal inngripen, det vil være å finne et tidspunkt der du er som leder trenges for å gjøre dette på en god måte. Det er en annen måte å fremstille på dette her på, det er gjennom konflikttrappa. Der ser vi hvordan konflikter kan bygge seg opp gradvis. Fra at det er en uoverensstemmelse, der parter har ulike interesser og ikke vil ting, og da passerer vi grense når dere blir personifisert, som bildet her viser. Og det er altså vi passerer det så det blir personifisert, og at problemene vokser. Den neste viktige grensa i dette her, det er når at samtalen gis opp, og det er ikke nyttig å snakke sammen lenger. Og vi begynner å utvikle fiendebilder, vi går videre til åpen fiendelighet, og vi får en sterk polarisering, og dette her er enormt ressurskrevende i organisasjonen. Så det her med å ha en sånn følsomhet for utviklingen, det er da ganske nyttig når man skal håndtere det. Når vi som ledere skal håndtere samarbeidsproblem, så er det to prinsipper som vi legger vekt på. Det ene kaller vi for Leon-prinsippet. Det er egentlig tyveri fra helsevesenet som snakker om det laveste effektive omsorgsnivået. I denne sammenhengen så betyr det det laveste effektive omkostningsnivået. Altså hvordan kan vi som ledere håndtere samarbeidsproblem på en måte som koster organisasjonen minst mulig energi? Det andre prinsippet er GROW, som vi har presentert i en annen presentasjon her, som er et viktig kommunikasjonsverktøy når vi som ledere går inn og skal håndtere konflikter. Vi ser her hvordan GROW er fremstilt, men for en bedre presentasjon og gjennomgang av det, så anbefales det også å gå til en egen presentasjon. Dette her er Leon-prinsippet, og det er sånn at vi tenker oss i trapp, og så ser vi for oss da, hva er det minste jeg som leder kan gjøre for å håndtere det her problemet? Også for å klare oss å tenke sånn, så er jeg nødt til å ha et repertoar. Jeg er nødt til også å ha kraftig skyts hvis det er nødvendig, og jeg er nødt til også å kunne gjøre dette her med lite innsats hvis det også er nødvendig. Her er det ikke one size fits all. Jeg er nødt til å ha en nyansert tilnærming til den samarbeidsproblemen eller konfliktsituasjonen som har oppstått. Nå så har jeg tenkt at vi skal tenke oss et case da, som dere som jobber i barnevernet og med barnevernledelse kjenner godt til. Og det jeg har tenkt dere følgende, at du som leder har to medarbeidere. Den ene medarbeideren kan vi kalle for A. Det er en ung dame som er nettopp ferdig utdannet, har fått sin master i barnevern og er
drivende dyktig. Det som skjer at en 3-4 måneder etter at du har tilsatt A, så kommer A og banker på døra di, og så fortvilt over den medarbeider, en kollega, som vi kan kalle for B. Problemet at hver gang hun kommer med gode forslag om ting, så sier B at det dårlige forslag, og det ikke sånn vi gjør det her. Og det vet alle sammen. Og hun B da, som gjennom sin alder og sin erfaring, får da A til å føle seg dum og egentlig ganske hjelpesløs i denne situasjonen, og opplever delvis også at B får andre med på laget og kritisk. Så hva gjør du da? Og da det sånn at dette, tenk, hvis vi bruker Leon-prinsippet, så det ganske viktig at den enkleste måten, eller den minst energikrevende måten, jo at du gjennom samtalen med A gjør at hun kommer på ting som hun kan gjøre selv. Går tilbake, løser det, og kommer og forteller at nå saken ut av verden. Da klarer du med én samtale, og får da virksomheten til å fungere bedre. Men så kan det jo godt være sånn at situasjonen her oppleves av deg som så alvorlig, at det å sende denne unge damen tilbake til å gjøre det på egen hånd, det for krevende. Da må vi gå et trinn opp på den trappa, da må vi bruke litt mer energi. Og da spørsmålet, skal vi da innkalle B til en tilsvarende samtale, eller skal vi be dem å komme sammen? Hvis det kaller B til en egen samtale, på grunn av at hun også skal fortelle sin del av historien, og så videre, og det behovet for nøytralitet som vi litt opptatt av, så får vi jo to samtaler til. Hvis vi klarer gjennom en telefonsamtale, en invitasjon, å få B til å komme uten en sånn ekstra samtale, sånn at vi kan snakke med de to sammen, så får vi bare én samtale i beste fall. Sånn at det er sånn vi prøver å tenke når vi regisserer disse situasjonene. Hva den nødvendige og tilstrekkelige innsatsen som vi må gjøre som ledere for å få håndtert det? Si nå da at vi velger å innkalle begge to. Da har vi A og B i rommet. Og da betyr det faktisk ganske mye hvordan vi regisserer tilrettelegge rommet. Vi må ha et rom der at det er mulig for alle tre å ha blikkontakt. Det å se for deg at du da plasserer A og B på andre siden av kontorpulten din, og bare sitter sånn at de har blikkontakt med deg, det er et dårlig utgangspunkt for å få til en samtale. Men det er flere fallgruber du kan gå i når du da kaller inn begge to til en sånn samtale. Og den kanskje viktigste fallgruben du kan gå i, det at du som leder blir altfor aktiv. Vi har varianter av det. Enkelte ledere tar hele tiden initiativ og skal fortelle de her to partene hvordan verden og hva som bør gjøres. En annen type leder, det den som vi kaller for detektiven, som skal du borre i dette her og prøve å finne ut hva som egentlig har foregått og hva som fasit. En tredje rolle kan være at du oppfører deg som en dommer som skal få fremlagt alle fakta, og som i neste omgang skal da ta og avsi en dom over hvem som har rett og hvem som ikke har det i denne saken. Alle disse rollene gjør at du blir for aktiv. Så blir det på et vis sånn at du som leder da går ned og blir en buffer imellom de to partene som du da egentlig burde ha fått til å snakke sammen. Så du stenger for, og dess mer de ikke vil lytte til dine råd eller høre på deg, dess mer emosjonell blir du også. Og dess mer får du på en måte avgrenset fokuset ditt og oppmerksomheten din, og sannsynligheten for at du gjør idiotiske ting tiltar dramatisk. Sånn at du blir på en sånn, på et vis en sånn nedsunken leder da, sant? Imellom de her to partene, og som da stopper dialogen dem imellom. Så det er liksom sånn, det ikke bør gjøre, det er en fallgruppe som noen av oss som er litt aktivt styrende, og særlig hvis vi har litt dårlig tid, så hender det at vi havner ut i den posisjonen. Det vi, så her er da et eksempel da, som dere ser på hvordan det da ender opp da. Og det blir ikke noe mye smil på den her i midten som da strever og svetter og løser det her på en dårlig måte. Her har vi den foretrukne modellen. Dette er vår ambisjon som ledere. Ved hjelp av og inspirert av Grove, så prøver vi å legge til rette for en samtale mellom de to som er involvert i dette her, og i beste fall får de til å komme fram til en løsning på hvordan ting skal være. Men som leder så har jeg et ansvar for å tilrettelegge for det, og har et ansvar for at problemet blir løst, og at konflikten eventuelt da forsvinner. Sånn at det vi da
innledningsvis åpner med, det er å da bestemme vårt bekymringsnivå eller spenningsnivå. Det er innrammingen av denne samtalen. Ved å innlede og si hva dette er en del av, og hva er det vi ønsker å oppnå. Så tar vi også ansvar for målet, altså gen i GROW, for hva dette her skal føre til denne samtalen. Og når at de to, både A og B, er enige om at det er det vi skal snakke om i dag, så går vi over i det vi kaller for R-fasen, der problemet utfordres, diskuteres, prøves å forstås, og så videre. I den fasen så skal leder være avventende. Vi bruker jo, når vi snakker GROW, det her vi kaller for 80-20-regelen. Det betyr at de to A og B skal snakke 80% av tida, og du som leder skal snakke bare 20% av tida. Det krever trening, men hvis du lykkes med det, så får du fort de her partene til å begynne å bli opptatt av å forstå problemet og løse problemet. Og i en god verden så vil de diskutere det her så grundig at når de kommer til det her, det vi kaller for O-fasen, eller hvilke tiltak vi skal iverksette, så vil de ha analysert det så godt at de også kommer frem til gode forslag til hvordan de kan håndtere det. Som leder så kan du da bare si, når kan dere komme tilbake og fortelle meg hvordan det går? Og da er det også sånn at du som leder kan slappe av og bruke energien din på helt andre ting i perioden frem til at det skjer. Så det, utfordringen her som leder, det er også klar å få de som det angår til å løse oppgaven. Men som vi sa innledningsvis i dag, så er det sånn, det finnes situasjoner der det er begått overgrep, det finnes situasjoner der det faktisk også er lovbrudd, og da er det klart at en sånn soft variant av ledelse som dere her ikke er tilstrekkelig. Da må andre parter komme inn. Men de fleste situasjonene som du som leder står overfor, der det er begynnende uro, der at noen er misfornøyd, og så videre, så er dere her måten å tenke på den som er faktisk mest effektiv. Og da er det ikke bare sånn at du får løst problemet, men du får løst det på en måte som gjør at du får to medarbeidere som føler at de mestrer situasjonen, og som selv får en opplevelse av at det er de selv som skal ta tak i ting som skal løses videre. Det er ikke bare sånn å komme og eksportere utfordringen oppover i systemet, sånn at du skal ta det. Men som sagt, det trengs trening på det her for mange av dere som er ledere i barnevernet, er vant med å ta ansvar, dere er vant til at det er dere som skal ordne opp, og i betydningen også ha løsningene. Så dere må også tenke på dere som regissører, som tilrettelegger for en prosess der at dette her skjer, og at de partene tar ansvar for å finne en løsning. Det er veldig bra. Avslutningsvis på dette presentasjonen, så vil jeg da understreke, som jeg har sagt tidligere, konflikter er sosialt konstruert, og vi som ledere har en privilegiert posisjon når det gjelder å være med å definere en situasjon på en måte som gjør at vi selv kan håndtere det og få organisasjonen på sporet etterpå. Punkt 2. Det finnes også oftest organisatoriske begrunnelser for uenighet og samarbeidsproblem. Da er det enklere å ta tak i og korrigere og justere de organisatoriske elementene før til slutt eventuelt må ta tak i det relasjonelle. Relasjonelle utfordringer er mye mer emosjonelle og mye mer krevende å få gjort noen ting med. Hvis vi skal gå på å håndtere motsetninger mellom medarbeidere eller grupper av medarbeidere, så er det viktig å bruke å ha i bakhodet Leon-modellen og GROW-modellen, sånn at vi regisserer samarbeidssituasjoner der aktørene selv får muligheten til å legge til rette for at de selv ordner opp i denne situasjonen og vokser på det som medarbeidere. Så derfor, samarbeidsproblem håndteres av kompetente og modige ledere på en måte som gir vekst og utvikling til medarbeiderne og til organisasjonen.